Årets første gulljackpot-omgang står for døren. Bjerke er arena, og om favoritten er en banker eller ikke, det skal vi få svaret på nå i V75-1. Så er det to Humble Hill som er mest spilt, Anders. Er det rødt eller grønt? Jeg håper det er grønt. Nummer to, Humble Hill, som har fått spor to i volta. Det er mulig at han taper litt til å begynne med, men det er snakk om en veldig rolig, fin, fornuftig, flott hest, Humble Hill, som har levert sterke innsatser hele veien. Jeg håper at nummer 6, MS Triple Day, skulle ende opp i tet, for da tror jeg at veien mot tet er åpen for Frode Hamre. Men uansett så bør hesten ha en bra mulighet hvis han ikke taper alt for mye eller galopperer fra start. Det er det som bekymrer litt, men Humble Hill ser solid og bra ut, og jeg tror ikke det blir så enkelt for 20-mestersesten å hente tillegg hvis jeg klaffer for to Humble Hill. Jeg vil gardere Humble Hill. Klart at han kan vinne, men jeg synes jo egentlig 20-metersestene har en bra sjanse til å hente strekhestene denne gangen. Det er løpesnor, og vi kommer til å sitte rett oppi de inn på første svingen, tror jeg da, så jeg tror de er litt mer herda. Både Jet Voice, Denise F. Boko og Radio, de har vel alle bra form alle sammen, så jeg vil bruke 4 hester på bongen. Ja, han blir rød Humble Hill i jakten på de store pengene, så må vi starte med en liten smell. Jeg håper og tror vi kan få til det her, men hesten jeg setter først, det er 7 Ultimo Tango, MS Triple J, hest nummer 6 til tet. Ultimo Tango tror jeg får overta på et tidlig tidspunkt. Jeg synes hesten har vært knallgod. Det er mitt første valg av de hestene som Lars Amvall nevnte fra 20-meteren, så ble ikke Tianis Boy nevnt. Han satt faktisk fast før han hoppet ut i oppløpet sist. Jeg synes han kan være artig å ha med på bongen. Humble Hill er meget god, men jeg tror han må garderes ganske bredt. I V75-2 så er 5 Tysvarten strøket. Per nå så er 3 Roson mest spilt. Hva sier du om det, Stian? At han er bra, men nå har han fått på seg veldig mye penger. Han står på en måte veldig tøft inne i løpet, for han fikk jo 40 000 med å vinne på Skien nå første V75-runden også, så han er kanskje god nok. Jeg synes det er et veldig skummelt løp. Det er en par hester som er alt for lite spilt. 7 Ildsokken og 8 Jerkla OK på 5% og 3%. Jeg føler at de er gode nok til å være med og slåss i toppen i et vidåpent løp. Ildsokken er veldig av og på hvordan han leverer, men Jerkla OK med riktig løp underveis, som han her kan sørge for, så kan det være et sjokk. Hva sier du om det, Kolle? Har du vinnersjans her? Ja, når Tysvarten er stryket, så føler jeg det at vår sjanse stiger betraktelig, men nå har jeg stryket ned i spor 7, det er langt ute det også, og er ikke sånn kjemperast å begynne med, og jeg må kjøre litt på speed mot til slutt. Jeg prøvde å kjøre frem i dødens her for litt av stund siden, og da ble jeg jo litt trøtt når det ble litt tempovekslinger der, så hadde vi litt problemer, men skulle det klaffe litt, så er det jo ikke helt umulig. Men Faksplesen synes jeg har for så vidt et ganske billig løp her nå. Roson har tøft ute denne gangen, så han skal absolutt garderes. Og Ildsokken har jo et fint løp om han skulle gå i trav. Roson, den kommer ikke til å gi eneste krone. Det er en fin fireåring i bra utvikling, men sist var det Jerkelfrøya som ble toer. Mye tøffere motstand her, så jeg kommer til å spille 5 hester. Det er nummer 7 Ildsokken, hvis han skulle gå feilfritt fra start. Vi har nummer 10 Faksplesen, som har et billig løp. Vi har 2 Gyldenlind, som også har et billig løp. Og så har vi Kapable 4 Odin Faks, og så får Kolle den siste plassen på bongen med 8 Jerkla OK. Så hestene 2, 4, 7, 8 og 10. Ja, rød favoritt i V75-2. Kolle kan vinne. Kan du også vinne V75-3 med 8 Magic Tile, som er mest spilt? Ja, det kan jeg vel, men jeg kjenner jo selvfølgelig litt lite til hesten i og med at jeg ikke har kjørt den før, men har vel sett at formen er bra. Hun var vel kanskje litt under pari på den lange distansen sist på Momarken, men ble vel brukt en god del underveis da, så skulle vi klaffe litt med posisjonene denne gangen, så er den absolutt kan vinne, men jeg synes det er litt åpent løp, og her kan det bli kjørt med litt ambisjoner i og med at det er gode premier til kusken her, så her kan det åpne seg litt og bli bra tempo. Da stiger det flere hester fra annen rekke inn i matchen, sånn som Mac 8% på Macvett er absolutt spillbart, og Foto Delicious har jo bra form. Viva Selle, vi har det samme. Og Next Game står jo egentlig perfekt det, men litt usikker på formen, men er kanskje mitt første valg når etter sporet er trekt. Her er to dype drag som jeg synes er veldig spillbare. To gode hester.
to gode kusker. Det er stort sett bare gode kusker der, siden det er V75-mesteren. Men to ICU 1 og 9 MacVet. ICU 1 ble bare... Hva skjedde nå? Magen er for stor. Men ok, det får være. To ICU 1, den har form. Vaspar i form. For den går på innersporet hele veien og har litt flaks, så kan det gå. Ni MacVet står alldeles nydelig inne i dette løpet og er absolutt også god nok. Så ikke voldsom kvalitet på feltet, så to og ni synes jeg skal tidlig på. Ja, det er et veldig tamt løp, for å si det på den måten. Nummer 1 X Game, hvis han har form, så er han god nok til å lede et sånt løp hele veien, men i Fratet så kan han bli i striv. Husker jeg at han gikk helt i veggen under Grand Prix-helgen Fratet på Bjerke, og har hatt sånn halvform etterpå. Helt enig med Stian, nummer 2, ICU, han dro knalltøft unna på Sørlandet sist. En 1%-er viste veldig fin form nå, men at den skal bli ropt opp i Vestufem er jo litt tungt å se, men innsatsen sist var positiv. Åte Magic Tile, det er nok en riktig favoritt, men jeg føler det er nok den beste hesten, men har fått et dårlig startspor. Ni MacVet kan jo få et veldig fint løp, 12 Fotolicious, hvis det klaffer maks. Ja, da går vi til V75 4 og 8 G-erken, som har tre strake seier senest på Forus tirsdag. Hvordan er vinnersjansen her, Anders? De er ganske gode, men det er en 4-5 hester som er veldig bra etter løpet her. Nummer 7, Trollsolen, likte innsatsen sist, så hadde krefter igjen da. Nummer 9, Remix, er 20 meter dårligere ute enn nummer 5, Nordbyfrøy. Skal man ha med Remix, så må man i hvert fall ha på nummer 5, Nordbyfrøy, som vant på Moeken sist. Og så har vi da Trollsven, da, som er kapabel, vanskelig med sulke innimellom, men kapasiteten er stor, så jeg kommer til å prøve meg på 5 hester. 3, 5, 7, 8 og 9. Jeg tror det holder med 4 hester. G-erken er soleklart førstevalg. Så er Remix, Trollsolen tror jeg er litt på vei oppover i form igjen etter kanskje en liten damperiode her. Og Trollsven er jo som sagt veldig kapabel, men klart førstevalg på G-erken. Ja, jeg tror det står mellom i første rekke G-erken og Trollsolen. Men så er det såpass bra disse andre også, så det, på et system som må garderes litt mer som gutta er inne på. Men G-erken... For de litt mindre bongene, så er det en alenestrek, for han har vært enormt bra som en enig med Lars Hamvar. 7 Trollsolen er på vei opp formmessig, og da vet vi hva han står for. Mm. Erlend Rennesvik har favoritten i V75 5, en Southwind Giselle. Kan det være tett hele veien, Stian? Det kan jo hende. Jeg tror Ni Kicken Classic har en topp vinnmulighet. Det er den beste hesten, han står veldig fint inne i løpet nå. Tordo Nato, Southwind Giselle, som han står bak til å begynne med, de er bra fra start begge to. Uansett så sitter han ganske fint på det, og normalt en bra vinnemulighet og et veldig godt kjøp i øyeblikket. Jeg vil gardere Southwind Giselle med 9 Kicking Classic. Jeg tror det holder med de to. Southwind Giselle kan lede hele veien hvis han får styre og bestemme litt, og hvis det skulle bli tempo på det, så stiger Kicking Classic sine sjanser. Den har egentlig vært litt tøffere ute nå i det siste enn det han er denne gangen. Ambisjonene med 6 Lady Lane? Ja, det er en bra premie som gjelder. Jeg står litt langt ute her mot gode hester, så ja, jeg kan kanskje siste trippelplass, men jeg tror det er premie som gjelder. Jeg hadde visst at nummer 1 Southwind Giselle hadde vært i form, så jeg kommer til å trykke grønt på den, men usikker etter innsatsen på Moeken sist. Hun hadde jo kjempeform i september og oktober, lynrask fra start, og da var hun veldig god, men innsatsen sist den bekymrer litt. Så det er et litt åpent løp. Ni Kicken Classic helt enig med Stian, det er et bra spill, og så er det de andre klassikhestene, Clean Classic, som har vært veldig god innimellom. Veldig god, han slo Da Vinci BR på Biri, fulgt opp med bra prestasjon etter det. Kickoff Classic, hvis det klaffer Max. Jeg synes selve Peder Mykla så veldig fin ut sist, men da kommer CDT, en fordel for Peder Mykla. Det er ikke sikkert han kommer til fra spor 11 her. Den sportslige godbiten, den finner vi i V75 6, nummer 4 Ulsterøytida, som rader opp nå, er ut mot gutta. Hvordan er vinnermulighetene, Kolle? Forsvarer hun prosenten hun har nå, nesten opp mot 80%? Klart det er mye, men ut fra den formen hun har vært i det siste og vært ute på full distanse her nå flere ganger, og sprint er normalt et lite pluss. Hun har blitt mye bedre bak bilen enn det hun var tidligere, selv om hun galopperte fra start i Bergen når han skulle ladde litt ordentlig for å prøve å komme forbi eller komme bra gårde i det løpet, og det rakles ledet hele veien. Men nå har hun også raske hester på innsida. Han kan sitte og få bare... Se han litt på startsida, og så kan kjøre til rundt første sving, og ut av første svingen så sitter han i tet, og da tror jeg løpet er kjørt. Jeg synes
seg for mye spill på Ulsteretea, men hun har kanonformen kanskje aldri vært så god som hun er akkurat nå Ulsteretea, men som Lars Anvar sier, så kommer vel sikkert 1, 2 og 3 til å sitte og kjøre litt igjen til å begynne med i hvert fall, og Ulsteretea kommer til å få overta. De er vel interessert av ryggen til Ulsteretea, men fra tet så er det innimellom, så har hun trukket seg litt i den siste biten, blir det tøff kjøring til å begynne med, noe er, ja, det er vanskelig å si hvordan det blir, men 10 Olli Rakles på 11%, han har slått Ulsteretea før, men Ulsteretea gikk jo et vanvittig løp mot Olli Rakles i Bergen da hun feilet fra start, og så er det jo et par trester da, som står på 1% som nummer 9 i Auserappen, hvis han har form. Nå er det sprint igjen, skulle det klaffe, men han var ikke på topp sist, men da hadde han ikke fått noe hurtigarbeid for det løpet der, så mulig at han har gått fremover med det løpet i kroppen. Elve Tekniverken er jo voldsomt på gang, så det er et par 1%-ere som lurer litt. 80% på Ulsteretea er veldig mye. Ja, masse flotte gode hester imot, men jeg orker ikke å spille imot henne. Jeg synes hun har vært så god, så hun får heller tape. Jeg tror det ikke. Da må du bytte farge der borte. I dag var det mye greier. Beklager, nå er det grønt. Det går bra, da ble det overvekt av grønt på Ulsteretea ved et løp igjen å løse. 9 Donatel Viking RR er med spill, Stian. Ja, her tror jeg omgangens beste spill kommer. Nummer 8, Blaze of Glory, synes jeg har et billig løp på papiret. Han går distansen og møter motstand han slår, og jeg tror han er bedre enn stallkompis Donatel Viking RR. 8, Blaze of Glory på 7%. Den kjøper jeg. Jeg er vel ikke helt enig med Stian at Blaze of Glory er bedre enn Donatello Viking, i hvert fall ikke fra sånn som sporet er nå. Så, men klart, Blaze of Glory har fått et løp nå i ny regi og var kraftig forbedret da. Men se opp for nummer 7, Cosmic Carpenter, den er egentlig ganske billig ute denne gangen. Og Guy Fanatic er også veldig bra i sine beste stunder, så jeg vil gardere her litt og... Helt sjansløs er jeg ikke heller med Antibes The Goy, selv om motstanden er betraktelig tøffere denne gangen, så er 2-6 en fordel, og vi får håpe at vi slipper å gjøre like mye grove jobb som vi har gjort med de siste gangene. Donatel Viking RR, det er en riktig favoritt, men tappte jo for Hardtimer sist de var ute i samløp. Den stod på kun 2%, var ikke på topp sist Hardtimer, så velger vi Guy Fanatic. Vi har 12 Sarek som har vært positiv. Disse har jo egentlig ganske fine løp. Det er mange som står blytungt inne i dette løpet her, så de med høyest nummer får de meste pengene. Jeg er enig med Lars-Anvar, nummer 7, Cosmic Carpenter. Jeg synes også at Otter Blaze of Glory var fin den første gang ut for Malmin, vant jo tross alt fra dødens. Selv om motstanden var enkel, så var det et solidt inntrykk. Da ble det rødt på Donatel Viking RR i finalen. Vi skal kikke på oversikten, og vi ser det at det er Ulsteretea som er bankeren herfra. Anders går imot, velger heller å spille Humble Hill alene i V75-1. Og en åpen omgang, Anders, med veldig mye penger i potten. Veldig mye penger i potten. Riksdott er såpass snill at de dobler denne runden her, og jeg fikk jo fryktelig problemer da når Tysvarten ble strøket, for den sto etter min mening med beina i mål, men da ble det mye verre, så må vi bare satse på at Hamre løser flokene med Humble Hill i første. Det får gjøre for din del. Dobbel syverpott, altså følg med oss fra klokken 12:00 på lørdag i live lørdag V75.